Nå skal det være Tim Mikael. Vi har med Rås, vi har med Åsan, vi har med Jonas. Og vi spiller Kaptein Sonar. Enkelt forklart, det er Battleship, bare mer avansert. Så jeg kan bruke brainen, hjernen min. Du har en svær brain, fordi hvis du ikke har stor hjerne i den enorme hodet ditt, så er det faen. Altså, jeg vil jo si at min panne i forhold til deres panne er ganske like store. De har jo ikke veldig små hoder heller, så... Ja, det må være kolomann. Vær så god, Rolf. Denne trenger du, siden jeg er sånn ufast. Right. Jeg er first mate, radio operator. Nei, Åsan, jeg er kaptener. Det her er first mates, basically da. Da jeg først fikk Åsan på laget mitt, så ble jeg jo naturlig nok redd. Det å ha Jonas som partner, synes jeg var dritfett. Vi er ganske like-minded, vi begynte å tegne peniser, vi begynte å gønne på. Jeg var dritfornøyd. Heldigvis, for meg og Rob, så er det Åsan og Jonas vi konkurrerer mot. Jeg blir utrolig glad i det. Finner du at jeg skal ha Dennis som kaptein? Hvis vi taper det her! Ok, gutter, da må dere først sette et kryss på deres captain-kart. Atto, du er kapteinen. Jeg lar deg styre der. Og det gjør det også lettere for meg å skylde på deg om vi taper. Ja. Hvis du tar denne beslutningen helt alene. Jeg må bestemme hvilken retning vi går. Nå er det hardt, men det er gøy. Ok. Jeg må passe på å sitte litt sammenklokka, for det er ikke så veldig høyt, den veggen her. Ok, da starter vi der. Alright, da er det deres tur igjen. Nå starter en ordentlig runde. Det første dere skal gjøre er at kapteinen bestemmer hvor dere skal gå. Da må du huske på, Rob, at du må da først starte å ta et kryss der, bare random sted, det er samme. Ja, da vet jeg, da tar jeg faktisk og starter her, i best mening. For du skal tracke de, og du skal tracke oss. Vi drar øst! Må man rope det, by the way? Ja, det føler jeg. Vi drar øst! Østover, ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Og så lager vi. Veldig bra, Rob. Veldig bra, nå har du kontroll. Hvor er de, Rob? Vet du hvor de er? Hvor er de, Rob? Jeg vet hvor de er nå, ja. La meg se her. De kan være hvor som helst, Rob! Kan du slutte? Hallo, kaptein. Jeg har en jobb her. Det kan ikke du ta og gjøre for meg. Vi går nordover. Der drar nordover! Alright, da kan du også velge om du kan krysse her hvor enn du vil. Alright, gutter. Vi har kommet til en nedi avgjørelse om å dra sør! Vi drar sør. Jeg tror jeg har gått sør, kaptein. Han lukter det. Du hørte det på radioen. Jeg lukter metallet. Metallet går sør. Det er blodhunden din, bare sort meg, kaptein. Ok, så de har vant til å gå sør over, ja. Vi går øst! Hvor dro du deg? Øst? Har du ikke hørt etter? Det var øst. Ja, det var øst. Men nå tok du en annen, var det ikke det? Kan jeg velge her fortsatt? Ja, jeg kan ta det for den deres, ja. Alright, gutter, det er deres tur. Vi har gjort alt vårt. Ja, da har vi. Vestover! Vi drar vestover. Oi. Kaptein. Tror jeg reiser hest. De kjører i sirkel! Drone incoming! Oh, shit. Nå skal jeg stille dere et spørsmål, og så må dere svare ærlig på om dere er det i det kvadratet, ikke sant? Ja, en til fire. Vi er klare. Er dere i... Fire. Ja. Er det mulig? Det er 25% sjanse! Hvordan visste de det? Vi vet ikke hva faen vi driver med, men vi peiser av gårde, får noe kryss på denne drona, og bare nailer den en gang! Hvis vi taper mot Åsan og Jonas, så kommer jeg til å kastrere Rob. Alright, da er det vår tur igjen da. Ja. Alright, ja. Da, vi kommer til å gå nord! Vi har bestemt oss for nok en gang. Dra vestover. Du må tegne! Du må glemme å tegne her. Jeg er redd for det. Ja, for jeg glemte å lukte den, husker jeg ikke. Det har Rob som lagkammerat. Det er som å ha med en liten baby i en finansjobb. Han er et brødhue, men jeg skal klare å dra han med. Er det vår tur? Er det gjort jobben deres? Yes. Jeg tror det. Vi går nord! Ja, men dere har altså gjort noe nå. Ja, vi gikk jo nord akkurat. Ja. Ja. Og vi har gjort engine room. Vi har gjort alt jo nå. Nei, vi skal gjøre en ting til. Vi skal bruke den med. Vi kommer også til å bruke drone. Ja, da, vi skal bruke drone. Ja, vi bruker drone. Da må vi svare ærlig på spørsmålet. Da skal du få lov til å gjette, Rob. Er dere på sektor 2? En. Du kan få lov til å svare. Nei, men kan jeg endre det? Nei. Det var mitt ærlige svar. Det er nei? Ja, svaret er nei. Tror du ikke at det er? Bommer! Hvordan klarte han å ikke finne noe med drona? Jonas klarte det! Alright, gutter, det er deres tur. Hva er det vi holdt på med? Jo, vi drar mest over her. Ja, ja. Mest igjen? Igjen. Ok. Dere er ferdige? Ja, vi er ferdige. Ja, vi er ferdige. Vi går nord. Nord? Jeg tror ikke dere er i fire lenger, for å si det sånn. Vi
har lyst til å se nordlyset, så vi drar nordover. Nå gjør dere det? Ja, for hvis vi ikke treffer, da vet vi pretty much hvor det er. Ok, vi skal skyte torpedo. Oh, shit! Da tar vi utgangspunktet i at dette her ikke er riktig. At det antageligvis er... Ja, ja men hvis vi bommer nå, så er det der riktig. Ja. Vi skyter 1, 2, 3, 4 der, ikke sant? Mm-hmm. Da skyter vi torpedo på H6. Og det er total miss. Total miss. Total miss. Vi er der. Da har jeg da har enten satt. Du, vi er dritsikre på hvor det er hen. Jonas har tegnet en perfekt spørsmålstegn for å home in på hvor det er hen. Så peiste vi på, og så sa jeg Dennis hardbom, hvor hard? Du må ha blitt svettet av deg, grannet. Jeg er kjempesvett. Jeg er svettet. Det brant litt i nakkehårene deres. Ja, vi er selvfølgelig, dere skyter torpedo på oss. Jeg har ikke lyst til å dø, og den siste personen er død med en rom. Det høres magisk. Det er dobbelt opp. Jeg kan synge for deg. Jeg drep meg. Hør, det er vår tur da. Vi kjører vest. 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 Da har vi gjort alt. Da kan vi ikke være der lenger. Ja, ikke sant? Hvis det var ja, der, så hadde det blitt... Da hadde vi trodd deg, jeg tror det er seriøst. Da må du være der. Han er så mye bedre enn deg, han har stålkontroll! Du vet ikke hvor de er! Hvor er de? Han vet hvor de er! Hvor er de? Kaptein, jeg har en mesterplan. Ja, hvor vis var planen din? Det kan jeg ikke si, for da tar det bare over. Ok, greit. Det er Jonas og Åsan! Vi har ikke kontroll. Jeg er veldig fornøyd med at Rob og Dennis var motstanderne våre også, fordi det er jo ingen i det rommet her har mer lyst til å slå enn dem. Jeg var redd til å begynne med, for jeg vet at Dennis har spilt det før, og Rob har en enorm hode. Så jeg var veldig redd til å begynne med. Alt du trenger å gjøre, kaptein, er å kjøre skuta til et trygt sted hvor vi ikke blir skutt. Vi segler østover. Hvordan liker dere det? Ja, hva som søker om det? Ja, da er det oss. Vi kjører best! Vi er bare kjører på, da. Ja, vi kjører på. Alright! Vi vil nordover. Right. Ja, kan vi skyte nå? Ja. Så lenge ikke... Så lenge Ensen er clear og alt det greiene, banker seg ut og alt det greiene. Da skal vi skyte. Ja, jeg tror det beste er å... Skyte det der, ja. Ja, sant. Nå kan det være noe tre for noe. Gjerne, gjerne. Skyt oss! Skyt! Vi går det sammen. På... Vent! La meg dø sammen. Jeg skal synge for deg i all evighet. Ok. Da skytes det på I5. I... Det er bom! Det er hard bom! Hæ? Let's go! Det er ingen damage i det hele tatt. Og så skyter vi igjen! Og så er det bom! Yes! Hæ? Da må de være på den. Ja, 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 ja. Nå har vi dem. Ja. Nå har vi dem! Alright, da er det vår tur da. Yes. Alright, vi kommer til å gå sør. Vi går sør. Vi gønner nordover. Da kommer vi igjen til å gå sør. Den. Da viser... Daven, dere har spart lenge da. Ja, vi kommer til å... Det er kjempegodt. Vi firer av hele spillene ditt nettopp nå. Vi må... Alrighty, vi åker vestover. Vest? Og vi skal skyte en torpedo. I hot pursuit. Og en torpedo? Ja, da... Ja, vi tror det er der. Da, der. Ja, ikke sant? Siden det er en av disse to. Ja. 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 Da skyter vi en torpedo på E8. E8? Ja. Total miss jent. Hæ? Anyway, jeg synes det var morsomt å skyte tre ganger selv om vi bommer hver gang. Vi drepte masse fisk. Så, det var papiret. Ok, nå har vi. Vi vet hvor det er, vi. Ok, da er det vår tur. Men vi starter med å gå øst. Vi går øst. Ja. Og så hvis vi legger det her på brettet nå. Vi er der. Ja. Ja, skal vi gjøre det? Ja. Men da tar vi også... Alright, vi kommer til å skyte en torpedo. Oh shit. Hold deg fast! Se, om jeg regner her. 1, 2, 3, ja. Og det vil bli da... vi skyter G6. Kom. Direct hit?
Det er directed. Synk den drittbåten! Hey! Boom! Kaptein! Ja, vi begynner opp oss selv! Vi tok damage på oss selv også. Ja, det gjør vi. Men vet du hva? Så lenge vi kan dø selv, så lenge vi tar det med oss ned. Da må du egentlig bare kjøre. Hvor er livet våre? Det er her, ja. Mista ett liv. Og de har to? Ja, dere måtte krysse to på liv. Det er på functions. Alright, vi drar vest over her! Dere drar vest? Yes, you, yeah. We are here! Bak, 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 bak! Flytter dere? Alright, gutter. Vi går sør. Yes. Ja. Selvfølgelig gjør du det. Så vi bolter videre. Strake veien best. Svette i målet. Vi er ikke så kjent. Vi har noe mellom beina. Vi følger etter. Vest. Ja. Vi vester videre. Alright. Det er vår tur. Det er vår tur. Vi går vest. Og legger en mine. Nei. Vi har helt klær med røde her. Så vi skyter en torpedo. La oss bare regne litt på hvordan vi skal treffe på den her. Ja, det er veldig lett å treffe på, men jeg har allerede regnet det ut for dere. Her er knappen, Kaptein. Vil du trykke på den? Vi skyter på... hvor blir det? D6! Det stemmer. Yeah! Yes! Okay, den! Der, det her var det. Oi! Det var ikke så aggressivt, det var egentlig forstått. Denne brettspillserien er sponset av Outland, historiens feteste populærbutikk med alt mulig rart av greier fra hva enn du er fan av, som man finner i Oslo. Men de har selvfølgelig en nettbutikk også. Hvis du har lyst på det brettspillet vi spiller i denne videoen her, finner du en link både øverst i beskrivelsen eller i kommentarfeltet. Så hvis du er interessert, gå og klikk deg inn nå.